Det er litt småkaldt. Det er så vidt båten startet. Nå må vi ikke ha noe skru ned på radioen i dag, for den er frosset fast. Så må jeg skrape is. Men satser på at det blir en fin dag. Ser noe veldig bra ut værmessig. Selv om det er litt, litt grått i horisonten. Ja. Var nesten fremme til jeg der hadde tenkt å fiske i dag. Men her lå det altså bra med is. Kan kanskje klare å liste meg igjennom, men... Det er vel egentlig ikke så fristende, hvis det her jævelskapet fryser til. Jeg blir støkk. Det tok det rimelig greit tak her. Prøver å ta det rolig her. Jeg tenker at det er en brukbar size lange. Hadde nå vært stas å få opp den her da. Vi får se om han kommer nå. Her kommer han, vet du. Nå er den lange, ja. Nå er det grei size. Nå kjemper, men... Det er definitivt bøy på lightjiggeren. Der har vi den. Jeg tok det vilt og hemmingsløst. Bare 5 meter igjen. Langt igjen dette. Nok en lange. Ja, det vet jeg. Ja. Litt bedre size. Denne går det an å ete. På 101 meter. Nå må jeg gi opp. Så kommer han og tar til hele synda. Det er lange. Der har vi den. Det er mye lange i dag. En lange. Det hadde vært gøy om det hadde vært en lysing. Det er spennende å kartlegge nye områder. Se hva slags fisk som lever der. Det er jo igjen lange her, litt lenger bort. Så kan vi jo... Det er en fel sjanse for at det her er lange en gang til. Fisker jo med en veldig myk stang nå. En Elemento. Syver. Så fisket jeg samtidig med forholdsvis grove kroker, så det er litt vanskelig å sette kroken. Hvis det er en hard fiskekjeft, så er det ikke alltid så lett å få kroka det skikkelig.
noe til det jeg hadde. Er det riktig å sveide seg innpå, så er det stangtuppen langt ned i vannet, og så få dratt på ordentlig. Kommer det en stykk lange. Ja, omtrent samme sizen. Ser vi at silla er tatt, så den større biten er der. Husker det alle på i sted. Lange det også. Fisker jo med en ny rigg som jeg har laget. Der har vi den. Bare en bom, en bitte liten bom som er dekt med light sleeves og så enkel krok, trebbel i bakkant og et lodd under med en liten knekkfortå. Funker veldig bra. Første gang jeg prøver det i dag. Ja, nå skal vi se hva som kommer her nede. Veldig smått da. Ja, litt lange til. Ja, nå kommer fangsten. Oi, det var jammen bra sikt. Ser jo glatt 10 meter ned. Kan da kaste øynene mine på en brosmebass. Nice. Det er en litt grann større brosme. Den tok den samme riggen. Trebbelkroken sitter godt planta ned i kjeften. Det var ganske riktig. En brosme. Jeg tok det med en gang. Prøv den. Nei, ja. Med stangbøy. Ikke noen svær fisk, så slapp på kamera når jeg kom for den opp. Kommer det noe jeg har ventet på en stund? Den ble en grassvær. Stor i kjeften var den. Tok den rimelig svære sillefiléen. Kult. Jeg tror ikke det er så mye å spare på når den har fått øyet inn i... Se øyet. Øyet sitter inni der. Ja, ja, men... veldig fin fisk. Over 50, over halvmeteren. Det var bra. Glassvar. 810 gram. Der var det fisk på nystangen. Nå fisker jeg altså med en stang som bare står ute her, rett ved siden av. Den hadde ikke vært fisk på i det hele tatt. Satt på nye filéer som sikkert lukter mye mer. Gikk ned litt på krokstørrelsen. Og da var den med en gang.
det som var fint med å ha fått på en måte en slags target i dag, da. Det var ikke den her jeg startet etter, men glassvaren altså. Men her har du fått en 100 pluss poenger, og da kan man bare kose seg resten av turen. Tullefiske litt, og prøve seg litt frem med nye takler, nye stenger, nye fiskeplasser. Stønte litt. Kommer en liten bråsmubass, ja. Hvordan har vi den der? Jeg håper på at han gjort noen ting nå. Da har vi den. Ja, ja. Tester nå den nye stangen som jeg fikk i går. Premie fra havfiskeren. Daiwa Kensaki. Det er vel 12-20. Veldig god stang, den er firedelt. Veldig deilig å fiske med naturlig agn, fordi den er såpass myk og god i tuppen. Du har veldig god føling med agnet. Så er den har veldig god ryggservice også. Kan vel kanskje skimte den er firedelt i måten aksjonen er. Den er kjempefin å kjøre fisk på forløpig. Det vil si sveigofisk, for jeg er jo små disse her. Så det kan ikke være noen kjøring forløpig, men kanskje senere. Dukker opp noe større. Skal prøve å flytte meg litt fra den plassen her sånn, for nå tror jeg finner bråsmehøl. Det er ikke så veldig spennende. Nei, det var en blåsme til, ja. Det er mest for å teste stangen. Der har vi den. Den fungerer, den, altså. Det var djupt der, vet du. 20 meter igjen. Der. Dagens fineste. 104 poeng i havfiskeren. Yes!